are so many dogs and meer. Whoop, whoop. Wie? Jeg vant for min. Jeg vant sånn der spesialgreie som var sånn tre mot en, og derfor ble jeg slengt kven. Alex kom på sist igjen, men han var kommet en gang på første. Det er bra! Fire. Og hun havner under verden. Det er flaks. Sånn som Alex gjorde en gang. Nå er han i under verden. Hvorfor er jeg på med kappa? Er ikke feiling. Du skulle ha temaet. Liksom, skal man være Darth Vader, så skal man ha kappa. Ja, nå må vi ha alt. Og hun må få noe over 30, så faller hun ned i hølet. Nei! Hun blir seks. Fitt i raken. Og så blir hun slengt fem fra. Og så kommer hun på samme som meg. Det er ikke greit. Alexander. Jeg som er på siste. Ja. Nei! Igjen! Han er i underverden igjen sammen med kven. Det er et underverden race. Nei! Underverden igjen, er det mulig? Det var så sykt uflaks. Ok. Er det for sent å si at jeg hater livet mitt? Ja, jeg sier, ok, du må bare ha den opp og ned, opp og ned, opp og ned veldig mye. Eller ikke for mye heller. Nei, du må holde den nede. Du må bare holde den nede. Nei, og så må den grine, da må du ta den opp. Nå slutter dere ikke hjemme. Jeg har ikke peiling. Jeg tror du kommer på første. Jeg kommer på første, folkens! Nei, venn, jeg ble glad. Yes, jeg kommer på andre. Jeg må se. Babyen din ble først. Jeg er best, da. Alexandra best, go! Yeah. Da skal jeg nå få komme før første. Du skal komme deg før kven. Kom her. Du skal ut av underhånden. Fire. Åh, hva skjer der? Åh, så kom du ut! Ja! Det er da punktet midt i. Det betyr at man kommer seg ut av underverden. Bra, Alex. Bra. Da er det bra, vi. Nå er det min tur. 6, 8, og nå må jeg få noe over 5. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei! Se hva som kommer her nå. Må dere banke? Jeg gikk oss. Hun måtte også tilbake. Hvorfor det? Kan jeg ta med sokken her? Ja. Men noe sånt, den er til 4. Hva? Nei, den der greien som man måtte komme seg forbi. Siden jeg tatt den, da ble den til 4 sted. Jeg må bare sjekke hvor lang tid vi har igjen. Ok. Skal jeg ta på pause imens? Nei. Vi har brukt 3 minutter, så det går greit. Greit. Kven, hun sitter fast i underverden. Og jeg var siste. 5. Lol. Hun kom i! Hun var i henne nå å komme seg ut. Hun ble 9. Ok. Ok, se. Du styrer med den her, og så trykker du på 2 for å blæste. Og tror at du må blæste andre. Eller tror at du mener med kometer. Vi må se. Ja, du må blæste andre. Hva gjør man det? Du styrer med den der styrgreien, og så tar du 2 for overfram. Og du kastet en rakett. Og hyperspace! Take the missile! Og BOOM! Kast den i siden! Yeah! Du fikk 3, jeg fikk 6. Du kom på andre! Yes!
Kim på. We are the superheroes. Yeah, vi er superhelter. Jeg er den beste superhelten. Det er kult når man hiver raketter. Ja, det er dritkult. Mm, du hever en rakette. What? Oh, 9 faktisk. Og jeg er 1 da. Ok, kom deg vekk. Kom deg vekk, Alexander. 5. Oh, men du går 5. 5 til. Du lander. Du tar ikke 1 mot 3. Hvorfor det? Nei, siden du kan ikke bruke en boost til å lande et sånt sted. Og om du får 7, ikke kom deg forbi, ikke kom deg forbi, du må ikke komme deg forbi. Nei! Nå må du også komme deg forbi. Ja, men jeg tror at hun har lagt... Nei, hun har landet ikke. Fitt, gjorde jo hun. Hun har landet. Den ble ødelagt. Kvenn. Hun bare slapper av hunden. Det er veldig bra. 4. Nei, nei. Det er som Nether i Minecraft. Åh, nei! Hva? Denne greien er superbra. Se nå. Se. Men det er bare hun eller meg. For hun. Se nå. Hun kommer seg opp på fjellet. Men den røde stikk motsatt. Da blir du slengt litt langt tilbake. Så du det? Jeg er på siste plass igjen. Jeg tror ikke det. Kanskje. Jeg vet ikke. Da blir noen fikk den der greien. Du må trykke på. Og du kan velge min game. Jeg tar et lett et. Ja, men hvorfor kan jeg? Hvorfor det er som noen ganger så kommer det en kan få velge. Ok, dette her er gøy. Ok, se. Et lett? Ja, se. Du må bare holde den nede helt til du kommer til kanten. Da må du ta den opp. Det er skihopp. Du må bare time den riktig. Det kan hende at du er veldig bra. Da hold den nede, og så når du kommer til kanten, da må du ta den opp på riktig tidspunkt. Skikkelig fart! Skikkelig fart! Wow. Nei! Du klarte det ikke. Ja, det var akkurat. Åh, jeg vinner! Du kommer mens snøet bare bak på deg. Men ikke gå videre! Ikke gå videre! Ok, skal jeg ta pause? Nei, jeg trenger ikke. Jeg skal bare sjekke. Det er noe. Gå og sjekke meg. Sånn, pause. Ja, jeg tror vi bør avslutte nå. Skal avslutte? Ja, tusen takk for at jeg så på. Ha det bra. Ha det.